I dag så har jeg lyst til å snakke litt om paragliding, nærmere bestemt groundhandling. Og dette er hovedsakelig for at jeg brenner for det, og jeg mener at sammen så kan vi sikre for at paragliding forblir spennende og trygt. Enten du er erfaren eller nybegynner, så håper jeg at med disse tipsene så kan jeg kanskje lære deg noe nytt, kanskje til og med inspirere deg til å trene mer på bakken, og du har så mye igjen for det når du står på takeoff. Første vi kan snakke om er sikkerhet. Bruk alltid hjelm og handsker og høye sko når du groundhandler. Har du sjans, ha med deg en kompis. Groundhandling skal være tungt, og du skal ha behov for pause. Så når det er tid for pause, så bare bytter dere. Og så kan den andre være spotter. Skulle du bli dragget, tar spotteren bare tag i en vingetipp, samme hva slags. Gå mot piloten, så tar du all energien ut av glideren din. Tips nummer 1. Når jeg skal groundhandle, så står jeg alltid med grepet som jeg bruker på takeoff. Da blir treningen reell, og du kan bruke det i en flygesituasjon. Så har jeg avreiserne i en hånd, jeg har bakreiserne i den andre, og jeg slipper ikke taket før jeg er klar for takeoff og skal snu meg. Og grunnen til det er at da har du sinnssykt mye mer kontroll over vingen. Og du kan tilføye eller ta ut energi uten å måtte bevege deg vanvittig mye med beina. Tips 2 er at du alltid setter deg et mål når du groundhandler. For det er mye lettere hvis det er du som gjør input til vinger di, kontra at vingen gjør input til deg som du må hele tiden ligge og jobbe mot. Tips 3. Prøv å bøye knærne når du groundhandler. Du kan alltid se forskjell på folk som har groundhandlet mye kontra folk som har groundhandlet lite. Med at har du groundhandlet mye, så er du mye mer levelig i beina. Og du har også en mulighet til å ta ut masse energi hvis du er bøyd i knærne. Så er det bare å strekke ut knærne hvis du har behov for det, så tar du ut energi fra vingen din. Groundhandling skal nærmest være som en slags dans. Tips nummer 4. Når du begynner å kjede deg på gressletta, så betyr det kanskje at du er klar for å gå videre. Da må du holde det interessant. Finn steiner å balansere på. Gjør forskjellige øvelser, sånn at ikke du stopper i progresjonen din. I tips 5 så er dere faktisk så heldige at dere får se at jeg blir plukket og dregget, noe som ikke skjer hver dag. Og blir du plukket opp og dregget, så på instinktiv så begynner jeg å trekke inn på min ene bakreiser. Jeg dreper halve vingen, og når den er under kontroll, så tar jeg andre. Og dette er også et perfekt eksempel på at uansett hvor mange timer du har stått, uansett hvor dreven du er, så bruker du den hjelmen og handskene. For du vet aldri, plutselig så blir du overrasket. Tips 6. Respekter vær og vind. Her har det begynt å blåse så mye at jeg har flyttet meg ned på en slette uten alle disse fæle steinene. Og bruker nå tid på å bare kontrollere vingen. Gjerne litt sånn Cobra-stil. Prøv å bytte posisjon på vingen. Høyre side, gå over til venstre side. Hold vingetippen rett over bakken. Dette trener du fantastisk bra vingekontroll på. Til slutt så vil jeg si, respekter grensene dine. Ha det kjekt, og så håper jeg at sammen så kan vi bygge en sterkere sikkerhetskultur gjennom groundhandling.